Hva gjør en ingeniør? Titlen ingeniør kan være litt vanskelig å få tak på. Men en enkel forklaring kan være det alle ingeniører har til felles. Vi designer løsninger. Jeg for eksempel, jeg er elektroingeniør. Og vi utvikler mye av de tingene som du bruker hver dag. Denne for eksempel, den er det vi som får til å fungere. Er du fortsatt forvirret? Her er noen av tingene du kan jobbe med innenfor de forskjellige ingeniørfagene. Jeg har valgt å studere maskiningeniør fordi jeg ønsker å jobbe med fornybar energi. Havvind kommer til å spille en sentral rolle innenfor energiomstillinger. Og jeg ønsker å være med å finne opp nye løsninger som gjør havvind til en suksess. Å studere til maskiningeniør, så blir du en del av fremtiden. Jeg hadde syntes det var veldig kult å være med å skape noe nytt, eller noe som kan være med å gjøre offshoreindustrien enda mer miljøvennlig i fremtiden. Jeg vil jobbe med prosessteknologi for å gjøre svære gassanlegg mer miljøvennlige. Som byggingeniør her på UiS så kan du spesialisere deg innenfor enten byplanlegging, konstruksjon eller infrastruktur. Selv så har jeg en bachelor i byggingeniør og driver og skriver en master i byplanlegging nå, og ønsker i fremtiden å jobbe med å lage grønne byer. Alle ingeniørutdanninger er viktige. Ingeniører er eksperter på problemløsning innenfor sine felt. Og som ingeniør med UiS så lærer du å finne grønne løsninger for fremtiden. Jeg synes det er utrolig kjekt å studere her på UiS. Og jeg er jo her fra Stavanger, så jeg vet jo hvor fantastisk by vi har med et flott kulturliv. Men Stavanger-regionen er jo også kjent for å ha et ivrig næringsliv. Og det merker vi her på UiS. Vi får relevante praksisplasser, caser, internships og en haug med valgmuligheter når vi skal søke jobb. En av de kjekkeste opplevelsene mens jeg har studert her på UiS er at jeg fikk reise med studentorganisasjonen UiS Subsea og denne ROV-en her og konkurrere på en ROV-konkurranse i California. I tillegg til UiS Subsea så har du Ion Racing her på UiS som deltar med en egenprodusert bil på Formula Student-konkurransen på Silverstone i England hvert år. Der har de gjort seg bemerket med å vinne ulike kategorier. Og her kan du sitte neste høst. Kanskje tar du et ingeniørfag? UiS har et bredt tilbud av ingeniørutdanninger som kan passe for deg. Vi håper å se deg her til høsten. Endring skjer nemlig ikke av seg selv.